Vi vil starte I dag med å se litt på oversikten, en liten oversiktskommentar, og vi kan slå på side 92 I kompendiet, kombinatoriske sannsynligheter. Og side 92 I kompendiet, så har vi også kombinatoriske sannsynligheter. Tre kombinatoriske sannsynligheter. Da det, vi lærte forrige gang om urnemodellen. Og urnemodellen, den sa noe... Hva det urnemodellen går ut på? Urnemodell. Urnemodellen, det en modellering av de situasjonene som typiske tellesituasjoner. Kanskje vi skal skrive det litt omvendt, at tellesituasjon impliserer urnemodell. Tellesituasjon impliserer urnemodell. Det betyr at hvis vi har en urne, eller en bøtte om du vil, og nede I den urna så det noen kula. Og vi gjør et tilfeldig utvalg og trekker kula fra den urna. For å da finne ut sannsynligheter for at vi trekker det ene eller det andre, så har vi da en tellesituasjon som kan beskrives av en sånn urnemodell som dette. Da det en sammenheng mellom sannsynligheten for en begivenhet og antall mulige kombinasjoner som vi har I den sammenheng. Sammenheng, og det her kan vi skrive på side 92. Sammenheng mellom sannsynlighet og antall kombinasjoner. I en sånn situasjon, og vi skal se på noen eksempel om det etterpå med fond fra økonomiens verden, så det altså en sannsynlighet for en begivenhet som vi må definere oss. Og den må vi definere utifra den oppgave vi har, som da hensiktsmessig utifra den situasjonen vi står overfor. Og sannsynligheten for at en begivenhet inntreffer, for eksempel at vi skal trekke de to beste fondene ut av en portefølje på så og så mange fond, så skal vi finne ut hva sannsynligheten for å trekke de to beste fondene ut ifra den urna her. Da begivenheten A. A det begivenheten det å trekke de to beste fondene fra urna. Og da sier den formelen her at da finner ut bare hvor mange kombinasjoner kan gi det gunstige utfallet av A. Del på antall mulige kombinasjoner over hodet totalt. Og vi så på et eksempel I den sammenheng forrige gang. Truri, så vi på det eksempelet der forrige gang. Nei, det gjorde vi ikke. Men la oss se på et eksempel her nå, da, som også på samme side, da, som illustrerer dette her, for dette blir veldig teoretisk, så la oss se litt på det. Men som sagt, utfordringen blir når vi har en situasjon som vi står overfor, så må vi finne ut, det her en
tellesituasjon, slik at vi kan bruke denne modellen for å beskrive det, eller er det en annen situasjon? Og det skal jeg si litt om etterpå, men før jeg gjør det, så vil jeg ha et eksempel. Og la oss se litt på det på side 92. Og det her litt med pasienter. La oss si at vi, det var kanskje noen sykepleiere her i salen, vi vet ikke. Men la oss se på det her på side 92. Og vi har altså eksempel, side 92. Og vi har menn, 4, og kvinner, 5. Altså vi har 4 menn og 5 kvinner, totalt 9 pasienter. Det betyr at vi her har 9 kuler nede i urna. Skal vi se da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Da er det en kule for mye. Sånn. Og så tar vi mann, mann, kvinne, kvinne, mann. 1, 2, 3, 4, K, K, K. Dette er situasjonen. Og her ser vi at vi har en tellesituasjon. For det er egentlig bare å telle hvor mange kvinner vi har og hvor mange menn vi har. Og da er urnemodellen en god modellering av situasjonen, der vi kan ha et sånt bilde av situasjonen, at vi bare trekker kula opp av bøtta. Hvis vi nå skal se på begivenheten, og du ser at begivenheten her, som generelt er A, det kan være personer, det kan være en begivenhet. Så du ser at begivenhetsbegrepet er ganske vidt her nå. Sannsynligheten for å trekke 3 menn, når vi totalt har 9 pasienter, det er det som er sannsynligheten her. Det er det vi skal finne. Nei, dersom vi trekker, vi skal gjøre, beklager, vi skal gjøre S er lik 3, er det? Vi skal trekke 3 stykker. Så hvis vi gjør 3 trekk herifra, så er spørsmålet, hva er sannsynligheten for at alle 3 er menn? Det første vi må gjøre da, er å finne ut hvilken situasjon vi er i. Og for å finne ut det, så ser vi først, er det her med eller uten tilbakelegging? Så her er en situasjon da, der vi bare sier det at vi skal trekke ut 3 pasienter, men vi har uten tilbakelegging. Det er situasjonen her. Uten tilbakelegging. Så lenge det ikke står, så er det. Ja, jeg har vært litt upresis i en oppgave her, ser jeg. Så jeg burde ha satt det litt mer eksplisitt i oppgaven her. Du må nesten stå, altså hvis det ikke fremgår veldig klart av oppgaven, så må jeg være flinkere enn å skrive det her nå. For jeg burde ha skrevet litt flinkere her. At vi trekker 3 stykker. Dersom vi trekker 3 tilfellige pasienter, uten tilbakelegging, her burde de skrive det, for det er ikke opplagt at det er det ene eller andre, så her var det han som har laget oppgaven, jeg var litt slurvete. Men her er det en situasjon der vi har uten tilbakelegging. Altså når vi først har trukket en pasient, så har vi en pasient, nå legger de ikke ned i kurga. Ja. Det burde stått i oppgaven, som sagt. Men om vi skal trekke 3 menn, og vi kan for så vidt nummerere dem om vi vil, om man 1, 2, 3, 4. Spiller rekkefølgen noen rolle? Oppgaver spør om sannsynlighet for å trekke 3 menn, punktum. Si oppgaven noe spesifikt om, ja, ikke nok om at du skal trekke 3 menn, men du skal trekke i en bestemt rekkefølge.
For eksempel etter høyde. Du skal først rekke den laveste, så han i midten, og så han høye. Det kunne vært et spørsmål. At du må trekke den menneren i en viss rekkefølge. Men siden det ikke står noe her, annet enn 3PM, 3, P3M, da bestyrer ikke rekkefølgen noe. For det står her bare, trekke tre menn, bryr meg ikke om rekkefølgen. Ikke var det noe. Så etter at vi har innsett at det er en tellesituasjon, og dermed kan beskrive situasjonen med en urnemodell, da er vi halvveis. For det vi må gjøre etterpå der, det er å bestemme, er dette situasjonen 1, 2, 3 eller 4? Og vi husker det fra forrige time, at situasjonen 1, 2, 3, 4, det var de kombinasjonene med og uten tilbakelegging, ordnet eller ikke ordnet. Så hvis vi alle sammen slår opp på den siden, som var side 86, tror jeg. Kan alle slå opp på side 86? Så når vi kommer på side 86, så ser side 86 sånn ut. Og det her får, den tabellen her kommer også være med på formelsamlingen som dere får på eksamen. Slik at hva vi mener med den situasjonen 1, 2, 3, 4 står i tabell. Uten og ikke, det er ifølge tabellen. Situasjon 3. Bra. Det er situasjon 3. Det er denne, fordi at det er, du ser uten her, og ikke ordnet her. Da blir det situasjon 3. Da er vi nesten i mål når vi har funnet ut at dette er situasjon 3. For da kan vi bare bla litt lenger frem og se at det er en formel for at hver enkelt situasjon hadde en formel. Og hva var da formelen? Og hvordan side står den på? Så hvis vi slår opp på side 90, er det ikke det? Hvis vi slår opp på side 90, situasjon 3, antall kombinasjoner, uten tilbake, ikke ordnet, det er lik N over S. Har den der koeffisienten der et navn? Har dere hørt om den koeffisienten der før? Og et navn? Binomialkoeffisienten, bra. Binomialkoeffisienten. Jeg har lagt ut en video på Himmel.x der jeg forklarer hvordan du finner ut N over S ved hjelp av en standard Casio-kalkis. Har dere sett den? Ja. Den kan vi se på i øvingstimene senere i dag. Kan jeg hjelpe dere en gang til om dere vil, men vi skal finne den sammen. Skal vi gjøre. Nå har vi alt vi trenger. For nå bruker vi bare at vi har funnet ut at dette er sammenhengen mellom sannsynlighet og telling. Vi skal greie å finne hvor mange kombinasjoner vi har mulig
sett helt totalt. Og vi skal finne ut hvor mange kombinasjoner vi har som gir dette utfallet, tre menn. Så la oss se på det. Det vi ser her, det første vi kan observere, er faktisk at vi har av den pasientgruppa her. Dette synes ikke fremgår så godt i kompendiet, så derfor så er følgende i sino viktig å få med seg, og jeg skal skrive det viktige eksplisitt på tavla. Vi har 9 pasienter. Og hvor mange pasientgrupper har vi? Hvor mange kategorier mennesker, eller pasienter i dette tilfellet, da, har vi nede i urna vår totalt sett? Vi har 2 kategorier, ja. Altså den ene er mann, som er kategori 1, og den andre er kvinne, som er kategori 2. Det må vi skrive eksplisitt et sted. Og la meg se hvor jeg har plassen. 2 kategorier. Vi skriver mann og kvinne. Og så tar jeg og setter en pil sånn, og det kan dere gjerne gjøre på side 92. Så kan dere gjerne tegne en sånn her hvis dere vil, på side 92 eller 93, eller der dere vil. Har vi plass på side 92? Ja, vi har plass både på side 92, kan gjøre det her, eller øverst på side 93. Kan dere bestemme hvor dere selv, hvor dere vil ha det her? Siden denne her er så enkel, så tror jeg vi skal spandere på oss og kladde den her på siden, for det er bare 9 kategorier, og det er ikke mer enn at vi greier å ha kontroll på ting. Nei, 9 kuler og 2 kategorier. Så la oss se på det første. Hvis vi kaller en menn, hvor mange menn er det vi har nede der totalt? 4, ja. Og vi skal gjøre, hvor mange trekk skal vi ha? Altså, hvor mange trekninger skal vi ha derifra? Vi skal ha 3, ja. Og så en kvinne, det er altså stor N av det totale antallet. For du ser at det er viktig å se på notasjonen her, altså store notasjoner, eller store bokstaver, det er det totale, som er her, er hvor mange kvinner. Det er riktig. Og hvor mange trekninger av kvinner skal vi ha? Vi skal ha 0 kvinner av de 3. Så hvis vi kaller det SK da, og SM der, om du vil. Så vi ser da at den store N er 4, og den lille S-en er 3. Så vi ser at lille S-en kan maks, må alltid være mindre eller lik 4. For det er ikke meningen, du greier ikke å trekke 5 menn hvis du bare har 4 menn i bøtta. Da har vi ikke, det skjønner vi. Slik at her ser vi at derfor har vi store bokstaver på det tallet som er størst, og små bokstaver på det tallet som er minst. Ok? Da har vi liksom kategori 1 og kategori 2. Kategori 1 og kategori 2. Så da har vi sett de 2 gunstige kategoriene. Så da har vi sett på det som står oppå brøkstreken. Så ser vi på det som er under brøkstreken. Og ser på det totale bildet, det er liksom hele verdensbildet.
Og hele verdensbildet her, det er store N, hva er det her nå? Det er 9 totalt. 9 pasienter, og det inkluderer selvfølgelig begge kategoriene, både menn og kvinner. Men det har så med hele verdensbildet å gjøre. Antall mulig. Og vi skal ha totalt 3 trekk fortsatt. Det sto i oppgaven. Så verdensbildet er fortsatt sånn at det store totalt 9 kuler, og vi skal ha 3 trekk, og det skal være en liten nest dette her. Og dette er antall mulig. Jeg trenger bare å ta over det plass, og jeg tror jeg tar bort den der. Men da kan dere stirre litt på den og ha den i deres visuelle hukommelse. Vi er situasjon 3. Antall kombinasjoner da, som situasjon 3 som tilsvarer uten tilbake, ikke ordnet, er binomialkoeffisienten Nils over Sigurd. P av 3 mann er lik antall gunstige delt på antall mulige er lik. Skal vi ta den i kjelleren først, for den er som regel enklest. Antall mulige, det vi har sagt, er jo binomialkoeffisienten. Og antall mulige totale bilder, og hva skal stå inne her? 9 over 3. Bra. Så har vi kommet hit. Den er litt vanskeligere. Men her er det viktig å komme på følgende ting som ikke står eksplisitt i kompendiet på siden 92 og 93. Så akkurat denne snakkeboblen her har jeg lyst til at dere skal skrive inn, gjerne sammen med den figuren, at vi har to figurer, to kategorier. Derfor så blir antall mulige her ene kategorien gange den andre kategorien. Hvis vi hadde 3 kategorier, altså menn, kvinner og unger for eksempel, som en tredje kategori, det kunne det jo vært. Hvor mange sånne pam-pam-pam-pam har vi da fått her i telleren? 3. Det stemmer. Så antall sånne pam-pam-pam-pam som vi kaller det, eller mer presist binomialkoeffisienter som skal multipliseres, det er bare det samme som antall kategorier vi har, i dette tilfellet menn og kvinner. La oss ta mann først, og hva får vi da? Nils over Sigurd? 4 over 3, og her da? 5 over 0. Og nå kommer kalkisen, og nå skal alle ta opp kalkisen og regne denne sammen med meg. Så ta opp kalkulatoren, og dere har kanskje sett den, det vi måtte gjøre, er da at vi går på i Casio, så går vi på den Opten-knappen, og når vi trykker på Opten-knappen, har dere en egen Opten-knapp på Casioen. Om dere trykker på den, så får dere opp en meny, og den menyen så trykker dere en gang på høyre,
Och så är en sån knapp tror jag, och så tror jag det är probability. Prop tror jag står, eller PRP eller ett eller annat för probability. Och så ska vi ha knappen som heter NCR tror jag det är. Den C:n, det här kommer ni huska på, står för combinations. Combinations. Nabon till Nils Klaus Sigurd. C för combinations. Det är något helt annat som heter permutationer. Som är något annat som inte är tema i detta kurset. Så det enda vi ska förhålla oss till i detta kurset är Nils Klaus Sigurd där C står för combinations. Och när vi då satt in den här för exempel 4-3 så gör vi det på den. Vi tar 4 NCR och så 3. Vad slags tal får dere da? Da får dere 4 mulige kombinasjoner. Det her har jeg veldig lyst at dere setter inn i en puff og en smell i kalkisen. Ikke ta en, ikke ta først regnet ut den der og så den der, for det at tallet her kan bli ganske stor. Slik at ikke regnet den her og så lagre det, så regnet det der og så lagre det, og så regnet det der og lagre det, og skrive ned på et ark eller noe sånt. Det er ingen vits. Ta bare den der, 4 NCR 3 gange. 5 NCR 0 delt på. 9 NCR 3. Spørsmålet er om vi trenger parentes rundt dette her, om du kan bare skrive 4 NCR 3 eller om du må ha en parentes rundt. I tur svaret er du trenger ikke parentes. I tur kalkisen fatter det, men jeg litt usikker. Du trenger ikke parentes. Nei, du trenger ikke parentes. Det var det jeg trodde. Jeg tror ikke det blir feil om du gjør det, men jeg tror ikke du trenger det. Er det noen som får et svar? Da får vi 0,048 har jeg rundet av til. Og du sa det riktig da, og da får vi hvor mange prosent er dette? 4,8%. Det betyr sannsynligheten for at du skal trekke 3 menn fra denne urna når vi skal ha 3 trekk er knappe 5%. Hvilke fordeler har denne her? Altså min umiddelbare reaksjon når jeg ser den sånn er sjansen til å trekke den første gang som 4 på 9. Ja. Ja, ok. Og jeg fikk det samme svaret. Er det noen forskjell? Det var et godt spørsmål, og jeg tror ikke det var noen som hørte det andre enn i, så la oss se på det. Det er et kjempegodt spørsmål. Skal vi se. For det du da, alternativ metode. Alt metode. Så sier du at det å trekke P3M, det er lik. Så skal vi se hvordan du tenker først. Det første trekket, så vet vi at vi har 9 pasienter totalt, og det er 5 kvinner og 4 menn. Og da, hva er sannsynligheten da for å trekke en mann? Det er 4 av 9. Det er rett. Kan vi prøve det?
Da har vi fått mann på første trekket. Ok. Så hvis vi har det, så skal vi trekke mann en gang til på trekking nummer to. Men han mann som vi har trukket, han jo ute av bildet. Så da har vi bare 8 kuler igjen her. Og det er fortsatt de 5 kvinnene, men hvor mange menn er det igjen? Det er bare 3. Så det er 3 menn igjen bare. Og hvor mange er det her totalt? 8, ja. Og så gjør vi det tredje og siste valget, trekket. Og hvor mange pasienter har vi da totalt når de 2 andre er ute? Da har vi 7 igjen. Og hvor mange menn har vi igjen her da? Jo, men det er det vi skal regne ut nå, det er å trekke 3 på rappen. Og hvis det skjer, at vi tar 3 på rappen, for det er 3 igjen vi skal regne ut. Da skal vi regne ut sannsynligheten for at den første er mann, andre er mann, og tredje er mann. Og hvis det skjer at både første, andre og tredje er mann, så vet jeg at hvis første er mann, det er jo 4 nideler, for det er 9 kuler totalt, og det er bare 4 menn her. Så hvis den første da ble ut av bildet, så hvor mange menn har vi igjen her da? Da har vi 3 menn igjen. 3, men hvor mange kuler har vi totalt? 8. Så skal vi gjøre det siste valget, og da har vi hvor mange kuler igjen totalt? Og hvor mange menn? Ja, så da har vi 2 sjudeler. Og det her trenger jeg kalkeshjelp til. Og er det noen som kan regne ut dette? Det blir, skal vi se, 4 ganger 3 er 12, ganger 2 er 24, er det ikke det? 9 ganger 8 er 72 ganger 7. Ja, ta det. Ok. Og ja, ok, 504. Ok, og det blir 1,21 del. Og hvis vi da regner ut i tall, så får du det her i en vanlig desimaltall. 0,048. Så la oss ta og gjøre en liten mellomregning her. Bare en liten mellomregning. Hva er 4,3? Hva er 5,0? Hva er 9,3? Og hva er 4 delt på 84? 1,21. Og det er tilnærmet lik 0,048. Hva er konklusjonen? Det er det samme. Det er helt rett. Kanonbra. Det var helt den kommentaren jeg skulle komme med nå, og det tror jeg ingen andre enn dere på første og andre rad hørte. Derfor så sier det om igjen. Hvis vi har fryktelig mange pasienter, hvis vi har 10,000 pasienter, og vi skal gjøre 2,500 trekk, og der alle 2,500 mennene, alle 2,500 trekker skal være menn, hva blir det en rekke her da? Skikkelig lang. Og da er ikke tavla lang nok, altså, det skal jeg love dere. Hvis vi regner det ut, step by step. Denne metoden derimot, da har du bare byttet ut 9 med 10,000, og i stedet for 3 trekk, så har vi 2,500 trekk. Bare du ser rett inn i denne. Kalkis, svare med en gang. Konklusjon. Dette og dette er samme tingen faktisk.
Her gjør vi litt innblikk at vi får liksom ta det steg for steg og skjønne steg for steg hva som går. Veldig god statistisk innsikt. Men når dette blir stort, altså mye mer enn 9 pasienter, så er denne en robust måte som overlever den stormen. La oss se på oppgave B, som 3K. Om de spør om 3K i stedet for, hva forskjellen da på 3K i stedet for 3M? Hva forskjellen? Ja, det stemmer. Så la oss se litt på det. Her var det, skal vi se, det her var mann, var det ikke det? Mannkategorien der. Og så tror jeg det var... kvinne der. Slik at hvis vi da skal ha, eller vi har 5 kvinner, og vi skal trekke hvor mange kvinner hvis det har vært 3K, hvor mange kvinner skal vi da trekke? 3, så det har blitt 3 her. Og hvor mange menn skal vi trekke hvis vi skal ha 3K? Ja, det er 0. Den her da? Det er samme. Og da har vi fått 4 0 som 1. Og 5 3 som 10. Så var 10 delt på 84, og det blir 0, stemmer det, 0,12? Ja, det er 0,12, cirka. Så her er det 12%, og her er det knappe 5%. Hvorfor er de ikke like da? Hvorfor er den større? Ja. Fordi at vi hadde 5 kvinner her, mens vi hadde bare 4 menn. Så da, siden det er så mange kvinner her i boksen, i hvert fall ei mer, så er det større sannsynligheten for å trekke 3K enn 3M. Høres det fornuftig ut? Rimelig? Stemmer det med magefølelsen? For det er litt sånn, snart får komme. Det er litt sånn jeg vil dere skal tenke. Det her betyr å forstå svaret og være kritisk til svaret. Jo, 12 er jo større enn 5. Ok, hvorfor er det sånn? Jo, hvis vi ser tilbake på det vi faktisk gjør, så har vi hele 5 kvinner her, men bare 4 menn. Så det å trenge 3 kvinner på rappen, burde da selvfølgelig gi litt større sannsynlighet enn å trekke 3 menn på rappen. Stemmer med magefølelsen, og tallet kan sikkert diskutere, men det går i hvert fall rett vei. Siden forskjellen er 5 i forhold til 4, så er det jo utgangspunktet 20% mer sannsynlig. Ikke at det har noe med svar å gjøre, men sånn til start med da. Ja, hvis vi tar 5 minus 12, så er det 7%. Så du kan si det sånn at, men det er sluttsvar vi må se på. Så det er ca. 7% større sannsynlighet. Ja, det er litt forsiktig, man er litt forsiktig, for der man er litt forsiktig. Jo, det kan vi si. Det er 7% større sannsynlighet, det er riktig språkformulering. Å trekke en mann enn en kvinne. 7% større. Men er dere enige i at det her virker rimelig, at det går den veien? Hvis vi hadde fått noe som er under 4,8%, da har vi skjønt at her må det være noe galt. Kjøper dere den?
For hvis vi tar ekstremtilfelle da, la oss si at av de 9 pasientene så er det 8 kvinner og bare en mann. Og så hvis vi spør da spørsmålet, vi skal bare trekke ei kule, eller forstår vi 3 stykker. Nei, vi kan ta bare ei kule da, bare for å ta det enkelt. Er det størst sannsynlighet for å trekke ei kvinne eller en mann? Da skjønner vi selvfølgelig at det er ei kvinne, siden det er 8 stykker kvinner her og bare en mann. Så det er litt sånn vi må tenke da. Er svaret rimelig? Stemmer det med intuisjon? Så det er 2 aspekter vi kan se på her. Det ene er jo bare teknisk regne oss fram til det her, for dette her er ganske teknisk. Det er litt vanskelig, synes jeg faktisk, og det er litt teknisk. Men en annen dimensjon ved det å gjøre regning i statistikk eller matematikk, for den saks skyld, er å forstå hva vi regner på og være kritisk til svaret. Vi må fatte hva det betyr. Tolk svaret. Hva betyr det på godt norsk? Så det jeg har sagt til dere før, en ting er å formulere et problem matematisk eller statistisk. Det er utfordrende, og det må vi til. Og når vi har det, så har vi et helt maskineri av formler som vi kan bruke. Og når vi bruker dem, så kommer vi frem til et svar. Hva betyr det svaret i det virkelige liv? Vi må forstå det utifra et økonomisk perspektiv, hvis det er et økonomisk problem vi ser på, eller et logistisk problem, hvis det er et logistikkproblem vi ser på. For eksempel, ja, et annet eksempel, lagerstyring. Skal vi ha mer på lager eller mindre på lager? Det var et avveining og en problematikk vi hadde i matta i fjor. Da skjønte vi hva det betyr i det virkelige liv, men det var jo derivasjon og eksponenter og mange sånne tekniske regler. Men til 7. siste så skjønte vi hva det betyr. Vi tar oss en pause.